Bestandig hadde gamle BMW opp gjennom tida. Liksom barndomsdrømmen der. At det blir et gamlere, sånn, litt mer økonomi og jeg kan gjøre litt som en selv vil. Da. Mitt navn er Torgeir Stensholm. Bilen er en BMW E28 M5 35i, godkjent ombygd med turbo. Jeg hadde kanskje et par måneder, så en liten guttedrøm da, var å bygge bur og få på en ordentlig motor og gjøre litt eget preg på bilen. Da. Først henviste jeg meg til Biltilsynet, spurte litt om råd og tips og hjelp fra dem, hvordan jeg skulle gjøre søknader og diverse. Det er veldig mye papirarbeid, søknader, dokumentasjon, både fra godkjent verksted og både bremser, effekt og alt må godkjennes av et godkjent bilverksted, og så Biltilsynet til slutt. Ja. Det har vært veldig grei. Fått bra kontakt med dem på Stjørdal. S-for har vært kjempereal. Så lenge en følger deres regler, så er det jo ikke noe problem. Snakket jeg med et firma i Surnadalen, Jås Performance. De kunne bygge motor og bore opp litt nye stempel, smidd råder, nye vevere, lager, annen topp, annen kam, større ventiler. Spesiallaget innsug, grenrør, eksos. Girkassen kommer fra en nyere 5-serie, 530 diesel, 6-trinns. Omsveisa kløtsjhus for å passe motoren. Datasprut Max ECU. Bilen står såpass gammel at grensa er på 780. Så du slipper unna syklustest, og det blir mye mindre med da når bilen er litt gamlere. Nei, jeg plagde litt med varmgang til pluggledningen til å begynne med. Det er jo et spesielt bygg, så jeg må jo regne med at det blir noe å ta tak i. Men de 2 siste årene så har det ikke vært noe, bare byttet olje og plugget og tatt service. Bremsene kommer bak fra E34 M5 og frem med dem fra BMW 750. Det er bolt-on, og så er det papir på det at bremsforskjellen er 1% avvik i forhold til originalen. Så må jeg også bremse for effekten. Jeg byttet stoler, 2 bøttestoler, så monterte skrudd bur, halvbur, godkjent i vognkortet. Bøttestolene er trukket opp av et firma på Stjørdal. Og dørpanel og bakseter er jo samme firma. Kanskje byggeprosessen er kanskje artigst. Få til ting kanskje. Så kanskje det er mye skruing, og så blir det kanskje litt bilkjøring, og da føler du at det er verdt det likevel. Hvis det blir for mye skruing og prakk, så blir det ikke noe artig. Den må jo bruke det. Nei, nå er planen egentlig å bygge ny motor og gearbox. Motoren er allerede levert inn, så den er på maskinering. Nei, jeg har bestandig drømt om en 24-ventilers topp. Så søkte jeg om det for godkjent, og det var ikke noe problem. Men på grunn av at det er lettere å få solgt motoren der komplett, så la jeg maskinere opp en helt ny en. Samme bunndel, og det er bare at det blir en annen topp. Da. Så gearboxen kommer fra en M6 F12. DTC-kasse, 7-trinns. Til å være så gammel så er de veldig gode å kjøre. Så liker jeg utseendet på dem. Jeg bruker noe til hverdag og kjøre litt på butikken. Så den blir brukt, men alt for lite kanskje.